For meg har Baneservice vist seg å være en arbeidsplass med mange muligheter. Du jobber med kollegaer fra egentlig hele landet. Vi lærer jo nesten noe nytt hver dag. Vi er med å bygge fremtidens jernbane. Det er også utrolig mye erfaring under hjelmen på de medarbeiderne som er her. Jeg føler på mange måter at jeg har funnet min plass. Det er her jeg har lyst til å jobbe. Jernbane i Norge er noe det blir satset mye på. Man kan jo i utgangspunktet jobbe i nesten hele Norge. Der det er jernbane, så er det jobb. Man får virkelig oppleve mye forskjellig. Men det kan også være beinhardt innimellom, det skal sies det jo. Men jobben, den blir likevel gjort. Det er også et utrolig godt arbeidsmiljø. Trygge rammer og stort fokus på sikkerhet. Alle skal hel hjem hver dag. Det er veldig viktig. Denne jobben passer veldig godt for dem som har lyst til å lære mye, har pågangsmot og arbeidslyst, og har lyst til å utvikle seg både faglig og personlig.